Hei og velkommen til oss. Jeg heter Alf Møllerud og teknisk sjef i Mcom AS. I dag så skal vi lage den første videoen om antenner, og vi skal ta for oss noen av de mest grunnleggende kriteriene for å velge ut antenner og hvordan de virker. Her i Mcom så driver jo vi hovedsakelig med industrielle rutere og antenner til disse. Og et lite ordspråk eller munnhell vi har her, det at en god antenne, det halve ruteren. For hvis du har en god ruter, men en dårlig antenne, så får du uansett et dårlig resultat. Så her gjelder det å matche ting sammen, og det skal vi titte litt på i dag. Nå det jo sånn at veldig mange av disse ruterne som du får kjøpt i dag, enten de da industrielle, sånn som disse, og da kommer de gjerne med en noe som ligner på dette her i hvert fall, medfølgende, eller om du kjøper en mer sånn consumer-ruter som du får fra operatøren din eller lignende, kanskje Elkjøp, hva vet jeg. De har jo også da interne antenner. Disse antennene har blitt veldig gode, men problemet er det at noen ganger så er ikke det nok, fordi at du inne i et kjøretøy, en båt, en bygning, whatever. Det plasseringen av antenna, og ikke bare antenna i seg selv, som kan være problemet. Og da har vi litt eksterne antenner å hjelpe oss med. Hvorfor trenger vi gode antenner, spør du kanskje? Jo, det selvfølgelig fordi at hvis du har et dårlig antennesignal, så risikerer du å få en veldig ustabil forbindelse. Det du vil se da at ruter eller kontroller eller hva det for noe, de går av og på nett, opp og ned. Eller du kan oppleve at du har dårlig båndbredde. Og vi har faktisk under målinger greid å oppnå så mye som 10 ganger så høy båndbredde eller så høy nedlastingshastighet da, ved å velge en kraftig antenne som må bruke en slik medfølgende antenne. Da har vi to hovedgrupper av antenner som vi velger mellom. Det ene rundstråleantenner, og det da typisk de som ser sånn ut. De kalles rundstråleantenner fordi det mønstre de sender og mottar radiosignaler på, det rett og slett, hvis du ser ovenifra, så blir det som ringer i vann, helt 360 grader rundt antenna. Mens mer retningsbestemte antenner, som den andre typen, sånn som denne for eksempel, de konsentrerer da den energien som stråles ut mot en bestemt retning. Det ikke nødvendigvis helt sikte med laser-type retning, men du har en åpningsvinkel da, typisk på 30-60 grader. Den jeg viste fram her har faktisk 60 grader til hver side for midten. Rundstråleantenner de kan da se sånn ut hvis de følger med. Men hvis du skal ut av et skap for eksempel, så kan de se noe sånt ut som en pøkk eller en liten radiatorknott. Brukes mye til elskap og den type montering. Eller på kjøretøy så vil de kanskje ligne på en type haifinne eller noe mer sånn som det her. De kan også være store ufor sånn som dette. Legg merke til at størrelsen det er ganske stor forskjell på størrelsen på disse 5G-antennene og en 4G-antenne. 5G-antenner litt mer kompliserte, og det du også må ta tak i for at du får litt flere ledninger ut fra en 5G-antenne. Typisk så har du faktisk fire forskjellige antenner, vi kaller de antenne-elementer, inne i plastikkhuset, og da har du en ledning til hver av de. Et eksempel på en litt større rundstråleantenne, den her ment for en båt med typisk marinfest og så videre. Det også slik at spesielt på rundstråleantenne, jo større antenne, jo kraftigere forsterkningen. For å runde det hele av, da har vi altså rundstråleantenner som vi bruker på ting som flytter seg, kjøretøy, båter, den type ting, eller steder hvor du ikke helt vet hvor nærmeste mobilmast er. Vi har de retningsbestemte antennene som vi typisk da bruker på ting som står stille, fordi de må rettes inn mot en mobilmast. Det da gjerne hytter og hus og den type ting. Det var det vi rakk i dag. I neste gang skal vi se litt nøyere på forskjellige undertyper av disse antennene, og noe mer dere lurer på, går dere til www.mcom.no eller ringer oss på 98 22 66 66. Takk for i dag!